Nå er vi på Jæren, på Åbrostad. Her bor vi. Vi driver med purkering, kylling. Sau og melk. Yes. Vi overtok gården her som mor og far min i 2012. Men da var fjoset ganske slete. Ja. Så da har vi tenkt at vi ville bygge en nytt fjos. Det skjedde ikke før i 2018. Da var det oppe på svei med en ny robot i desember. Ja. Vi er 400 000 i kvote, sånn cirka. Roboten den er plassert i dyretrafikken, og så er det for meg velferdsavdeling, så er vi liksom på baksiden av den. Det som er greit er jo at dyra kommer inn for å styre selv. Vi kan styre, skal de ut i fellesen, eller skal de inn og sjekkes, eller velferd, eller kalve. Og roboten står der ute som på en måte dyra har vært vant med. De har vært vant med å se at de andre går inn. De ble vant med å gå inn og ut selv når de ikke skal molkes. Og det synes jeg i hvert fall vi fungerer veldig greit. Når kua er ferdig molkte, så åpner fremre porten seg, og da blir hun spylt ut med vatten eller luft. Og hvis ikke, så kommer neste ku bak og presser. Så her blir det ikke brukt noe strøm eller noen ting for å jage. Men de aller fleste går ut av seg selv. Ja. Vi produserer mat, da er vi veldig opptatt av hygiene og godt renhold. Det som er greit her er at alt er rustfritt stål. Det er enkelt å spyle, enkelt å gjøre rent. At løveflater pleier vi å spyle daglig. Han spyler jo også selv med klausspyleren, men allikevel så spyler vi to ganger i hvert fall til dagen. Ja, spyler to ganger om dagen. For å holde det godt og rent. Det som vi har merket er jo at det er mye mindre fysisk arbeid. Roboten gjør det fysiske for dere. Vi kan bruke tid på det som på en måte gir dere både mer inntekter og for å holde produksjonen på topp. Som på inseminering og de tingene klarer vi å ha mer kontroll på og gå rundt og gjøre og bruke tid på de tingene som faktisk er viktige. Og ikke plente det fysiske arbeidet. Vi må fortsatt like mye stedle. Og det er like mye å ta tak i og gjøre. Men det forenkler jo hverdagen en del på, med forhånd til tidspunkt og fysisk.